På vikingfestival i Gudvangen utenfor Bergen ble det forrige helg arrangert norsk mesterskap i vikingbryting. Vikingbryting, eller glima som det også heter, går ut på å legge en motstander i bakken og reise opp igjen, mens den andre fortsatt ligger nede. Og det var her eikeværingen Andreas Sørensen stakk av med seieren. The finals in the Open Norwegian Championship in combat glima, loose grip glima, viking wrestling. Here you see it for real. We have Bjørnbo, Norway and Andreas from Norway. Ready? Ready? And the winner is champion. Thank you as a fight. Norgen! Champion in Glima.